Ok. Kjapp deg, kjære, og pisse. Ok. Kjapt! Å, ja! Hvem er det? Hvem er det? Kan du se? I love her! Kødder du? Vet du hvem det er? Hvem da? Maria Mena! Maria Mena kommer fra en svært kunstnerisk familie. Og er en av Norges mest suksessrike artister. Noe opptriden i David Letterman Show vitnet om. Albumet Cause and Effect er hennes femte album, og solgte faktisk til gull etter bare 3 dager i musikkhandelen. Snakk da, Maria! Si noe da, gulle. Du må si noe. Snakk. Var ikke det vakker snakk? Jeg trodde ikke at min... Okay, dårlig tid. Okay, kom. Go. Martin Shirley. Okay, jeg er så glad i deg. Og hele Norge. Og så er jeg så stolt av å få lov til å være en del av musikkbransjen. Jeg har ikke med meg noe ekstra sminke. Hei, Maria! En runde tilkommende, Maria Mena, folkens!